Touch. Skru igjen nå. Si over to. Og nå spiser vi frokost. Pasta, frukt, kaffe. Ok, bon appétit! Skulle egentlig ikke kjøpe noen ting i dag, men... Det ble jo faktisk litt shopping i dag også. Da legger vi oss ved. Dette her er dag 3. Og vi har klokka er... Oi, klokka er faktisk 2:30. Dag 3 er 2:30. Og shopping, ja. Det er ikke mye av det her som er shopping. Vi shoppet faktisk ikke i går. Nei, det er dag 4 i dag. Nei.
I går shoppet vi ikke. Dag fire er det. Vi shoppet ikke. Oi. Nå sitter vi på Sephora. Sephora. Og vi har akkurat... Åja. Hei, hei. Hei, hei. Is. Ja, det ser litt ekkelt ut nå, da. Den så god ut. Her blir det ikke fisk i rokolade her. Ah. Mathilde har fått nye negler, og hun klarer ingenting med dem. Nei, det gjør dritvondt faktisk. Men mine er skikkelig ømme. Ømme? Ja, de er vondt. Akkurat som jeg har blåverk for alle sammen. Men, man må jo lide for skjønnheten. Så fikser jeg neglene våre i dag. Det her og der, ja. Nå sitter vi og venter på middagen. Vi har nettopp fått... Hva er det nettopp spist? Forrett. Forrett. Nå sitter vi bare her. Aaaa. Vi sitter bare her og koster oss med tante. Ja. Det blir det i dag. Her er middagen servert. Det ser godt ut, ikke sant? Bra. Etter det vi egentlig hadde tenkt til. Og stresset som faen om til taxi kom oss til flyplassen. Men nå er vi inne. Vi er her ja, en og en halv time før flyet går. Så nå skal vi shoppe litt mer. Ja, den var fin. Nå er vi på flyplassen. Vi skal snart gå ombord på flyet. Og jeg er litt trøtt. Vi får se oss i dag. Og ok. Ha det. Kaster du den her? Ja. Ha det.